Nei, men, hei, ja. Er det du som er på besøk? Så koselig. Du, nå har jeg vært alt for lenge hjemme alene. Og jeg skal vise deg hva jeg har gjort de siste dagene. Jeg har holdt på å lage sånne boblebilder. Og hvis du har lyst til å finne ut av hvordan du kan gjøre det, så følg meg litt til. Skal jeg vise deg. Og blande fargen du vil ha i glasset. Der er rød og blå. Da får jeg lilla. Blande den rundt. Sånn. Da har jeg i litt vann. Blander godt. Sånn. Og så tar vi litt salo. Og så skal vi blåse. Kose deg med prosjektet hjemme. Send oss masse bilder og mail på hva dere gjør. Vi blir så glad for å høre fra dere. Og så håper jeg at vi ses igjen snart. Ha det så lenge!